jeg var en 12-13 år, sa jeg til fatteren, som du forstår, så må jeg ha med nye skøyter, de gamle holder ikke mål. Jeg har bare noen slitte blekkspann med reimer og beksøm sko. Jeg får ikke ordentlig til svingen, den egen er ikke god. Så fatteren reiste til byen og investerte ganske stort. Han kom hjem med pakke under armen, og jeg skjønte at nå var det gjort. Han pakka opp esken og smilte, nå skal det nok gå som smør. Så tok han opp nye skøyter, det var ballen rundt 46. Her har du noe å vokse i, det var nok akkurat det du trang. Så det ble tre par selbustrømper og to stykk verdens gang. Men skøytene vakke lette og styre, de gikk både hit og dit. Mens føttene vrei seg som besatt, men det hjalp ikke en dritt. La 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 la. Konfirmasjon, da kjøpte jeg skøyter selv. Da gikk jeg ned til 44, skulle sannelig kaste på køl. Men ennå måtte jeg ha en kraftig ragsokk i. Og når jeg la over i svingen, begynte foten i skøyta å bli. Men det var kaldt om vinteren på den tida, frosten sto som en røyk. Og kulla beit oss på tærne, men støen om ørene føyk. Og beina blei følelsesløse, fra foten og opp til kne. Så at vi trengte tjukke sokker, var noe alle kunne se. Åra gikk, og årene kom, til slutt så blei vi voksne menn. Da gikk jeg til det skrittet, og kjøpte nye skøyter igjen. Så gikk jeg ned til 43, da satt de veldig bra. Jeg satte nye perser på alle løp, bare rart at jeg ble glad. La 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 la. Jeg trente som besatt. Det var så musklene knaket og melkesyra skvatt. Da kom jeg på den tanken å prøve ut en sokk. Jeg kastet alle hemninger og gikk også uten vått. Så nå går jeg rundt med 42, de sitter som et skudd. Det var det nummer jeg skulle hatt, når jeg hadde fart og futt. Da jeg var ung og vinteren var kald og under nesa hang det snør. Og fatteren kom hjem med nye skøyter, det var ballen rundt 46. La la la.